Forsberg. Skutterud. Mista. Følger seg også. Der kommer skåringen omsider. Andreas Klavestad er det, som fra distanse sender gjestene i føringen i Grünerhallen. Poen, og der ny retur, og så er utligningen et faktum. Det er vel Skuterud som står på dørstokken og utligner. Bare 20 sekunder ut i overtallspillet. Riksen skriver pøkken av bladet hans når den passningen er på veien foran, og da får David Måli en gavepakke, og det er ingen i Gateligaen som er like god til å ta vare på de som han. Oilers rett tilbake i føringen. David Måli. Sajak. Og så er det muligheter for Ludvig Hoff, som nok en gang skårer, eller ja. Det er vel skåringen. Blokkering meldes det, men det er jo selvfølgelig skåring. Ludvig Hoff med sin andre for dagen. Skårer er oppe altså i 7 fulltreffere denne sesongen, Ludvig Hoff. Magnus Hoff. God passning, og så er 4-1. Brynesveen blir fantastisk satt opp av Magnus Hoff og skårer sitt aller første mål i Stavanger Oilers drakt. Kissel, målet går inn på mål. Og så er det en fantastisk avslutning. Og 5-1 til Stavanger Oilers. Bare klistrer den opp i hjørnet. Og kan få en god mulighet, og så er det en retur, og så sitter den for Brady Brassard. 6-1 til Stavanger Oilers, men det er jo selvsagt André Bjelland Strandborg som er i fokus her. Produserer sitt første poeng. Skiftninger i vest, siden, i tiden etter Petter Thoresen. Og der er scoring i debuten for Niklas Sundfors. Legger den forbi Vikstøl. Der har en muligheten til å bare få pucken ut av zonen, men det ender med at Sajak legger pucken forbi Mischuks. Så smeller det, og det er en nydelig scoring av Andreas Klavestad, som har fått det til å løsne skikkelig. Klinker den opp i krysset. Jan Strandborg til Magnus Hoff, som får en ny mulighet, og så er det 9-2. Magnus Hoff melder seg på, han også. Han plukker opp den, og da ender det med 9-2.